fredag. Det er siste uken i februar. Om noen dager så begynner mars, og det blir vår. Men det er ikke våren man først tenker på når man tenker på mars. Her i dagligvarehandelen i hvert fall. Nei, ikke denne bransjen, for da 4. mars, da har konkurransetilsynet en frist. Da må de komme et tilsvar til Coop ICA om de godkjenner oppkjøpet. De har 3 mulige svar. De kan godkjenne det på de vilkår som allerede er avtalt, så å si. De kan gi et ja på nye betingelser. Nye betingelser. Og de kan si nei. Tror du det? Nei, det siste tror jeg er litt sannsynlig. Konkurransedirektøren har jo for lengst sagt at hun ser positivt på denne dealen. I hvert fall mer positivt enn ICA Norgesgruppen. Men samtidig så har det jo vært såpass, hva skal jeg si, harde når det gjelder vilkårene for at Coop skal få kjøpt ICA. At vi tror at det blir vilkår nummer 2, han har sagt. Ja på bestemte vilkår. Ja, det er jo vilkårene som de kom med nå sist. Ja, pluss kanskje en del andre som vi ikke kjenner. Ok, så du tror at de har mer i ærmet? Ja, det kan jo være eksempel å si at de 103 butikkene, de må selge flere, eller at de gjør på visse betingelser. Rekkefølgen her er jo også viktig, om de butikkene må selges nå, eller om de før de sier ja. Så liksom her er det en rekke detaljer som sannsynligvis må på plass før dealen går gjennom. Ja. Så vi tror jo at det faktisk kommer til å vare til, og vi tror vi tar feil, til midten av mai, før det foreligger en endelig avgjørelse. Så du mener at ICA og Coop må vente med å flagge til rundt 17. mai, uansett? Ja, dessverre ser det sånn ut, med det tempo som konkurransetilsynet til nå har hatt i denne saken, og har utredet på en måte denne problemstillingen i 2 år. Og enda foreligger ikke noen avgjørelse, så det er ikke noen grunn til å tro at alt er klart 4. mars. Jeg skulle håpe det, men jeg tror ikke det. Kan jeg få lov til å nevne litt hva du sier helt til slutt her? Ja, det kan jeg si. Konkurransetilsynet må sitte bedre og jobbe raskere. Ja, bra. Så var det sagt. Da har vi røpt litt om hva som på side 2, Arne, velkommen. Men nå skal vi ta for oss hovedsiden. Mye mer enn side 2, faktisk. Ja, forsiden, din siste forside. Ja, for denne gang i hvert fall. Vi kommer til dagligvarehandler nummer 8. Ja. Det er blitt tirsdag 24. La meg bare si at hvis noen tror at det er Ole, så er det feil. Ole er ekstremværet Ole. Og best som kjedene skrøt av og reklamerte med at de hadde fersk skrei i tusentals av tonn, så kom Ole og feide alt, og ingen som turte å gå ut i 20 meter bølger og skaffe skrei. Så dermed så ble det en litt feilslått kampanje, men nå tror jeg de er i rute igjen. Det må til storm i vannglas da. Ja, det var veldig stor nå da. Ja, ja, absolutt. Men godeste Nexhat her, han ser jo litt lei seg ut, og er lei seg, men jeg tror at nå, når bølgene har lagt seg, så har folk vært ute og hentet skreit av ham, så han ser mye blidere ut nå enn det han gjør på bildet og sider igjen. Helt sikkert. Du, og blir man også av brød, minitema brød, ja, har vi? Egentlig ganske så stort minitema. Det er veldig fyldig, og det er det fordi brød er en usedvanlig viktig varegruppe for butikkene. Faktisk, og dette visste du ikke, 57% av norske forbrukere, de velger butikk ut fra at de får det brødet de liker der. Folk er kjempekresende når det gjelder brød. Ja. Det er bare frukt og grønt som skårer høyere når det gjelder valg av butikk. Og det, brød er ikke brød. Brød er viktig. Og så er det ofte sånn at det er rare med det at jo rarere brød ser ut, jo mer fristen er det igjen. Ja, godt. Og så er trenden at det er ikke noe nytt. Det blir grovere og grovere. Og så er forbruket så vidt i økning etter at det var fallende under fedombølgen. Og det har jeg ikke noen oppfatning om, men det er sikkert bra. Det er bra for de som lager brød i hvert fall. Ja, og nå er det mye glutenfritt på markedet. Det er det også. Ja, men enn så lenge, god lesing. God lesing. Takk for denne gangen. I like måte. Sørg for at jeg vinner i lotto. Ja.